Kareit Bjørnund. Kareilen. En kareilisk? Ja. Ja. Ja, fint du. Har du hund også? Nei, ja, jeg har hatt. Ja, vi skal ha hund. Men den har du gjøtt. Gjøtt? Ja. Hun gjør seg selv, skal jeg si det. Hun, lang, hun spiser samme mat som meg, vet du. Hun gjør det, ja. Hun kan ikke nekne det, vet du. Hun kan ikke nekne med samme bord, vet du. Hun spiser råstrømming også. Ja, hun gjør det. Ja, rått som er... Ellers hun spiser alt som er hittet. Altså? Hun potater som morret og hva som helst. Banan og alt. Ja, han gjør det. Ja, så klok også, vet du. Du får god jul for deg. Ja, sammen. Takk, hei. Takk, hei. Ja, klok, vet du. Ja, gjøtt, ja. Men da faen ikke gjøtt når det gjør seg selv. Det er det som skal ha. Skal få mat til min vinter. Skal ha litt mat, da. Hold ut i varmen. Hold ut i kulla min, ja. Vi ser med salthelvete. Skal vi komme over salthelvete her? Det er salt rundt. Det er for tasten, stakker. Det er nesten umulig å gå i gaten her over til for så vidt. Det er salt alle veien midt i gaten til å gå. Skal vi krysse gaten, så er vi like langt der, som går salt på trottoaren også for inne, alle veiene. Det er merket det skal være nødvendig med salt, det fatter ikke poenget. Det er bare så mye skipene som er en grus og alt mulig i affæren, altså. Det kan ikke være noe veldig fin smart, egentlig. Alle affæren er full av grus og salt, vet du. Det er spennende med affæren, for eksempel Palmvik, det må være forferdelig, det er bare der, vet du. Salt, helvete. Og så temmelig stengte hun der. Kvarteret, ja. Helt mørkt, ja. Har jo stengt hele kvarteret nå. Så står det her, kjøk og bar. Det er stengt det, i dag. Fann, det er brannet. Ja. Ja, det er hva som skjer her. Jeg kommer over her, det er ikke lett, Karl. Vi skal her, hvor skal vi få det til, tror jeg. Ja, ah, men det er klokt her, men midt i staden også. Hvor kan det korse gaten, men skal vi komme over her, Karl? Det forstår ikke jeg riktig. Ikke en sjans for trottoaren like den der. Du får en sjans for å gå om bare likevel. Det var ikke bra det her, Karl. Det her var en dårlig greie, men hun måtte gå hjem og ta sand på. Det er salt på henne, det er heldig bra. Det er små stein også her nå. Stein i dag. Det går veldig grus. Her. Jeg kommer helt ikke gå lenger. Det er stein under her. Litt til sånn. Jeg skal ned på loppet og prate med noen ting. Det er frimekker som jeg skal ha. Kom, Karl. Det er frimekker. Det er nok en salt. Her, sen. Det kan ikke gå gjennom her årene. Gå her, Karl. Kom her. Her. Her var en dårlig stil, altså. Rett for begravelsebyrån nå, vet du. Det finnes også nok av her i start, 3 stykker. 50%. Velkommen inn, står det. Hei. Skal vi se det opp litt, ja. Vi skal hente noen primakremmene. Som er halvåret. Jeg synes ikke noen vei vei som vi har tatt vare på. Hallo, er du her? Hva? Hei. Hei, hei. Hei, hei, ja. Det var ikke det til stengen døren, vet du. Det var ikke det til stengen døren. Nå kommer den kappen uten å slå seg ihjel. Pass, skal vi brenne opp, Karli. Kom her. Pass, ikke brenne på ljusene. Kom her, skal vi se. Det er farlig på denne sønnen. Vi brenner alle veien. Og ljus alle veien. Nei. Det er nesten farlig på her. Det brenner alle veien her. Dette brenner ljus, Alvin. Kan du brenne opp helsen til hunden? Ja, ja, ja. Ja, ja. Er det bra, tykker du? Hei, Gemma! Hei! Ja, hei, hei! Er du til dette hytte? Skal det være vatten i dag? Ja, ja, halvvatten. Ja. Ja, hva er det? Halvvatten? Yes. Og det var rett plass. Så fint å røye her fint i dag, her du. Her var det godt, du. Sånn skal det se ut, ja. Det var mye bedre, det. Her kjøper mange fine klær for sånn. Ja, det var ikke dumt det. Det er jo en fin liten affære det her. Det er mye saker her som er
hun kunne skjøte seg, så var det ok. Har du rom der også, hvis ikke? Har du kjøkken med? Det er bare et feste. Hva? Det er bare et feste. Ja, sånn er det hvis du hadde vært der. Nei. Da kan du ha kaffekoker også her. Hva? Da kan du ha kaffekoker her, om du vil. Ja, jeg har vært en koker, da har vi. Ja, det er kaffe. Ja. Ja, men det er ikke ingen toalett eller noen ting her, men det er jo dumt det. Da må jeg på det. Ja, da må jeg henge på det. Nei, men jeg stenger litt, så springer jeg over på og snakker over bilen. Nå har vi öppet så fast kraftigt av oss, jag klarar ju mig, jag får klipa. Får se det frimärken du pratar om? Vad har du frimärken? Vi köpte dem, vet du. Ja, inte här, men. Köpte frimärken här? Ja. Nej. Får se det frimärken. Ja, visst har han gjort väl det. Då har vi vatten. Bra, just. Det var här jag köpte frimärken. Jag förstår det då. Så får vi se. Jag köpte frimärken på kupanumlen, var det för? Ja, men du möblerade om, vet du, med kassarna och så låg de på galvet. Ja, sån du möblerade om, ja. Kom själv. Musikk. Det er mye fint å se her. Håper synes ikke for mye det i tavlen. Denne fine der vattenpipa. Jeg har en sånn her vannet med 85 år står det. 75 år. Hva liker du synes for mye? Du får stoppe meg, ser du snett. My heart.
Slutt på julen. Det er bra på julen. Slutt på julen. Det er sånn 2,5 tanker.